sa det kan umulig være at du en same, for du lukter ikke bål. Og så jeg tenkte litt på det der, hva vedkommende sa. Så nå har jeg gjort en endring på det, så det skal vært hva ikke stå på lukta om folk ikke tror at jeg same. Så det har i hvert fall nok av bål. Hello, hello. If you like my videos, please give me thumbs up, hit the bell down there someplace, and subscribe my channel. See you.